Der har jeg også brukt den der, kjempebra. Nå tror jeg jeg kan få brukt den. Nydelig. Hei så folkens, og hjertelig velkommen til videoen. Mitt navn er Fredrik, og i dag er vi tilbake med en ny video på min kanal. Vi er tilbake med Overwatch, fordi forrige Overwatch-video som jeg la ut, så fikk jeg ekstremt mange gode tilbakemeldinger fra dere, og det er kjempekult. Vi skal ta og spille en kompetitiv dag som McCree, så da tar vi bare å kjøre på. Jeg gidder ikke å sitte her og snakke. Vi trykker bare på play her med en gang, kompetitiv, og så tar vi bare å kjøre på. Alright, supert, da er vi inne i matchen. Jeg har nå koblet opp min mikrofon her, så jeg kan ta og snakke med teammatesa mine. Det er kjempefett. Nå står vi akkurat her nå, det er veldig nærme pillen, skulle jeg si. Egentlig skulle jeg stått borti her, for her under så er chokepointen, for da klar å måtte ta den ut, eller sånn at det ikke kommer seg så veldig langt, men da klarer jeg bare å komme seg der, for da har vi stor fordel, for å si det sånn da. Så jeg er veldig, veldig spennende på å se på hvordan dette kommer til å gå i dag, som sagt. Og der står det selvfølgelig Widow og snipe, og nå hopper vi ned, skal vi se, tar ut den der, herlig. Og nå får den komme seg ekstremt langt, og det er ikke så veldig bra. Skal vi se, du får ikke lov til det, kompis, det går ikke. Ikke du, Lucio, heller. Ikke du heller, herlig. Så bra. Oi, Tree Zero. Og så har vi selvfølgelig en Soldier på toppen. Og hvor er andre lagkameraterne mine? Fy flate, alle som har forsvant jo. Hvor i alle dager ble det dem? Jeg bare gikk helt alene plutselig. Så utrolig skremmende å gå helt alene der. Han blir ikke først heller. Nå går det veldig, veldig dårlig for meg. Fy flate, hvor liten er det? Kristen er. Ok, nå må jeg virkelig skjerme, altså. Dette går virkelig ikke bra. Ikke det hele tatt for min del. Det er jo så absolutt ikke. Så vi får prøve å komme oss bak her nå. Vi må prøve å få brukt dere ulten. Vi får prøve å ta oss og gjøre det. Der er den der forferdelige solen nå. Skal vi se om vi klarer å ta den ut da. Han får til å gå akkurat som han vil, og det liker ikke jeg. Jeg liker ikke at han er for å gjøre akkurat som han vil der. Og vi må virkelig begynne å ta den ut her også, for han gjør egentlig hva han vil, og vi tar den ikke i det hele tatt. Vi har en solen på laget vår også, og det er kjempebra. Vi trenger det. Soldier og McCree er veldig bra sammen. Der fikk jeg selvfølgelig ta den ut, ja, etter, ja, gud, vet ikke hvor lenge heller. Men jeg får ta den ut da, så det er kjempebra. Der kommer også Tracer her også. Nei, du kan ikke crash flashen der da, det går ikke. Men du kan også komme opp her, kan ikke det? Det kan du, vet du, for da får du ta deg ut. Kom nå. Åh, det virker gammelig. Der, ja. Åh, nydelig, selvfølgelig. Jeg visste at den ville komme og ta meg ut. Du får ikke lov til det der, eller nei, det der går heller ikke. Nå gjør de som jeg vil de skal gjøre. Nå kommer de imot meg, og jeg tar dem ut kjempeenkelt og greit. Så bra. For vi flytter repiloden litt lenger ned, så blir jeg også veldig glad for at vi gjør det. For det prøver vi ikke å pushe så jævlig masse som jeg gjør også. Så blir vi egentlig ta ut Genjin, for han er vel egentlig en person som kommer til å bruke ulten sin når han har mulighet til det, for han tenker meg. Der, Lars, der. Nå har han ult. Å, herlig. Vi tok den ut. Kjempebra. Der går han ut. Og så har Solen også ult, selvfølgelig. Nå ulter alle sammen her. Og det er jo egentlig ganske greit for, skal vi se. Ganske greit. Oi. Nå skjønner jeg en liten fjert her. Som vi bare tar ut. Mye enkelt ut også. Kjempebra. Får ikke lov til det der også. Nydelig. Dette går jo så bra. Dette går jo som en lek. Så å si. Og nå tabber Windows meg ut. Ok, for det går da på nytt nå, det gjør jeg ikke. Ok, og det var jo så å si helt uventet. Jeg kan sitte og spille Overwatch i 6 timer. Jeg er strekk uten noe som det skjer. Men plutselig nå så bare tabber Windows meg ut av spillet. Og det synes jeg var noe greit i det hele tatt. Nå er vi passet dere over der. For nå vet jeg at den soldieren er oppe der også. Så vi må komme oss opp til han og ta han ut. Skal vi se her nå, få ta den på headshot her nå. Å, herregud, hvor dårlig. Å, fy flate. Hvor dårlig. Dette er presentasjonen hans på det sterkeste, ass. Så absolutt. Dette er presentasjonen hans på det sterkeste. Jeg kødde ikke. Dette er presentasjonen hans på det sterkeste. Dette var nesten ikke morsomt i gang, heller. Jeg skulle liksom ta den ut av nå, men det fikk jeg jo ikke det. Å, nå kjenner du selvfølgelig, vet du. Uten healeren her, så er jeg sikker på at du kommer til å døve mye mer fortere enn engelsk kan døve. Nå
Men som sagt, jeg må prøve å utnytte dere ulten min. Det må jeg. Jeg må komme opp, eller komme bak dem. Og det er, tror jeg kan bli en liten utfordring. Der jeg får også brukt opp den der, kjempebra. Nå tror jeg kan få brukt den opp. Nydelig. Ja da. Det der gikk kjempebra. Det der gikk nydelig. Ta ut den der også, kjempebra. Ja, det der er langt unna også, det der er langt unna. Jesus Christ, hvor langt det rekker vi da på dere diva-ulten her. Jeg hadde ikke så veldig mye mulighet til å komme meg vekk egentlig heller. Jeg prøvde å rygge og komme meg tilbake, eller komme meg vekken. Men det fikk jeg jo heller ikke til. Fokusere på han. Nå må vi fokusere på Mercyen. Jeg egentlig på en måte liker litt at han prøver å utfordre meg. Det liker jeg egentlig, for at han har alltid lite liv hver gang han prøver å ta meg ut. Det er nesten hver eneste gang. Skal vi se om han liker å komme her da. Velkommen, han hopper ned han ja. Ok. Han hopper ned. Spennende. For nå har jeg ult noen gang til. Og da får jeg selvfølgelig ta dem ut. Åh, det der var en fin ult hvis ikke... Seriøst, ikke la å ta meg ut der. Hvis han ikke skjedde siste skrønn her nå, så har det ikke kommet til å klare å ta meg ut. Fy flate. Det der var jævlig sikkert, og det var jævlig bra. Det der var nice. Så da blir det for oss å komme oss til, det var payloaden der sto før de klarer å, eller så har de ikke klart å stoppe oss. Vi måtte da klare å ta og komme oss med payloaden bort dit hvor den sto, uten at de klarer liksom å forhindre det. Det kommer til å prøve, men vi får se, jeg tror det kan bli i alle fall veldig spennende. Alright, sweet, da tar vi bare å kjøre på, skal vi se, vi ser at det står en replay, altså vi ser han. Nå tar vi bare å kjøre på med en eneste gang, nå skal vi klare å komme oss lengre enn... Men vi klarte også selvfølgelig, hallo, der har vi selvfølgelig symmetra som står inni der, og er på lure og tuske og hele pakka. Ok, vi fikk tatt symmetra, vi tatt noen av sentrykjørelsen, jeg var ikke forberedt på at du kom til å stå inni der i det hele tatt. Men, vi tar bare og kjører på kjempetøst før allerede kom oss ganske langt med payloaden allerede, og det er ekstremt. Positivt, skal vi se her nå. Nå skal vi ta ut den illusion der også. Det skal alltid være så vanskelig å prøve å få ut den deres affær så fort, altså. Det er en jævlig stor utfordring i alle fall for meg. Nå klarer jeg å holde opp med dem der. Spesielt når de står inni meg her på... Åh, vet du... Oi, i alle dager. Kjem du ikke? Kjem du? Jeg skal få ta ut sendretøren hans der, for det der skjer ikke. Det skjer ikke at han skal ta ut noen lagkampen med oss. Der ja, selvfølgelig. Nå som jeg fokuserer og konsentrerer meg nok, så klarer jeg å ta ham ut. Så absolutt, jeg må ikke ha en sjans heller imot meg når jeg klarer å fokusere. Ja, men når jeg snakker veldig mye sånn, og gjør muligvis si, spontane greier, så får jeg ikke det til. Så vanligvis bruker jeg til å følge litt mer også, enn det jeg bruker å gjøre. Så på den her for eksempel. Men det er litt sånn, jeg har fortsatt presentasjonsangst også når jeg spiller. Ja, du må hoppe som en liten galing da. En gærling. Selvfølgelig. Ah, superflaks. Ja da, reviving, det er vi veldig, veldig glad i. Vi er superglad i å bli revivet. Så absolutt. De får, ja, ok, vi tatt ut Widowmaker, det går fint. Tatt ut Reaper, det går også fint, men i alle fall, vi kommer oss dit så fort de klarer det. Eller så fort de virkelig fokuserer på meg, så er jeg veldig glad hvis vi kommer oss dit vi skal, i alle fall. Drittøft, så da vant vi den matchen der. Utrolig, utrolig nice. Victory. Så nå gleder jeg meg også å se på hva som blir play of the game. Jeg tror en ulten min kommer til å bli play of the game. Jeg er veldig, veldig spent på å se, men det skjer jo veldig fort nå, og det var ikke våres ult som ble play of the game også. Det var den der. Men i alle fall, vi skal ta og leave den der, og så skal vi ta og åpne en lootbox, så skal vi ta og se hva som vi får i lootboxen. Jeg er som alltid ekstremt spent på å se hva vi får, og vi får, ikke legendary, vi får diva. Ok, og litt penger. Ja, alltid rett, selvfølgelig. I alle fall, jeg vil si tusen takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så gjerne å legge en tommel opp, så gjerne å kommentere, og så gjerne å abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før. Og så får du ha en fantastisk fin dag, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.